Ja. Himmelporten. Jeg liker å synge om himmel. Jeg elsker himmel, himmelsanger. Jeg vet ikke. Kanskje det er fordi at vi er... Det står i det at vi allerede er satt med han i himmelen. Da. Ikke sant? Så det er liksom der vi hører hjemme. Da. Så Guds rike er jo ikke av denne verden. Og Guds rike er jo i oss. Og vi er satt med han i himmelen. Amen. Halleluja. Er det sant det finnes en himmel? Det er helt klinkende klart. Er det sant det finnes en himmel? Guds barn for evig skal få bo. Er den ikke gjort for bare engler? Finns det rom for alle mennesker som tror? Han skal stå ved himmelporten. Velkommen, min venn. Da for evig jeg hjemme. Aldri skal jeg forlate himmelen. Jesus har berett en himmel. Snart skal alle frelste reise igjen. Det vil skje når Jesus kommer. Da jeg lengter reise hjem med dem. Han skal stå ved himmelporten. Han skal si velkommen, min venn. Da for evig jeg hjemme. Aldri skal jeg forlate himmelen. Jesus sa, vær ei urolig. Tro på Gud, men tro også på meg. Om jeg går, jeg kommer atter. For å hente den som tror på meg. Skal stå ved himmelporten. Han skal si velkommen, min venn. Da for evig jeg hjemme. Aldri skal jeg forlate himmelen. Amen. Aldri. Halleluja. Vi må ta i hvert fall en sang til. Jeg er privilegiert. Jeg må si jeg er privilegiert til å få lov til å ha disse gutta med her og spille. Det er første gang, tror jeg, jeg har vært med på. Det er nåde over nåde, det også. Ja, Gud er god.
to herlige brødre, Lennart og Bengt, de har hjerte av gull. De har Jesus i sitt hjerte. De elsker Jesus. Og det kan du merke på dem. Du kan se det på dem. De fryder seg med, og de leker. Er det med? Skal vi spille og leke for Herren, står det. Og det er det de gjør. Amen. Halleluja. Jesus. Ja. Stillheten. Skal vi ta en engelsk? More love, more power. 207. Mer kjærlighet, mer kraft, mer av deg, Jesus, Simon. Godt å synge også, var ikke det? Vi tar en til. Det var bra. Halleluja.
Det er ingenting som er så herlig å synge om Jesus da. Halleluja. Det handler om Jesus. Det er Jesus det handler om. Amen. Hans navn er større enn alle navn som nevnes kan. Jesus, ditt navn er større enn alle navn som nevnes kan. Det står til evig som en kilde full av jeg får skudd, så ditt navn kan gjøre. I din nåde vil jeg leve. I din nåde vil jeg bli. Du har reddet mitt liv. Jesus, du har satt meg fri. Ved ditt navn står jeg ren og rettferdig. Ære til ditt navn, Jesus, ære til ditt navn. Ære til ditt hellige navn. Ære til ditt navn, ære til ditt navn. Det skjer under ved ditt hellige navn. Jesus, ditt navn er større. Jesus, ditt navn er større enn alle navn som nevnes kan. Det består til evig tid som en kilde full av liv. Jeg får skudd så ditt navn kan gjøre. I din nåde vil jeg leve. I din nåde vil jeg bli. Du har reddet mitt liv. Jesus, du har satt meg fri. Ved ditt navn står jeg ren og rettferdig. Ære til ditt navn, Jesus, ære til ditt navn. Ære til ditt hellige navn. Ære til ditt navn, ære til ditt navn. Det skjer under ved ditt hellige navn. Ære til ditt navn. Ære til ditt navn. Ære til ditt navn. Ære til ditt hellige navn. Ære til ditt navn. Ære til ditt navn. Det skjer under ved ditt hellige navn. Det skjer under ved ditt hellige navn. Det skjer under ved ditt hellige navn. Amen. Guds fred. Det er godt å se dere alle sammen. Kan du hente noen papir til meg, Stine, også et glass vann?
Jeg kjenner at tårene sitter løst. Kjære Jesus. I dag så har jeg liksom vært i bønn og lest, og så jeg har tre forskjellige retninger da. Skjønner du? Og så bare, kjære Jesus, hva gjør jeg? Men så kjenner jeg det, for det er alle tre tingene ligger på hjertet mitt da. Men alt Guds ord henger jo sammen uansett. Men kanskje det som... så Gud må gi meg nåde her. Jeg vil be en bønn først, jeg. Kjære Jesus, jeg bare takker deg for at du er her midt iblant oss. Du ser jeg helt avhengig av din nåde og din favør. At du kommer, Jesus, og legger dine ord i min munn. Så ikke det blir noe av meg selv, Herre. For jeg ber om å åpne hjertedører, både her og der hjemme. Så det blir lett å tale her, og lett å ta imot. Så ber jeg ditt ord, Herre, for fremgang og makt her i vår liv. For jeg bare takker deg for at du legger dine naglemerkede hender på meg, Herre. Og gjør det lett her i kveld. Og så stadfester du ditt eget ord, Herre, Jesus, med dine medfølgende tegn og med dine under. Og vi skal komme tilbake og gi deg all ære. I Jesu navn. Amen. Jeg har tenkt på, det er mange ting jeg har tenkt på. Jeg håper å si tro og på kjærlighet. Jeg har fått tenkt på både tro og kjærlighet. Og det har vært, vi begynte å komme her på onsdagen, og så fikk vi være med her i møte med han, Buck Hudson, da. Han David Buck Hudson. Og han var inne på i hvert fall noe veldig viktig noe, og det omhandler det her med, han var jo inne på disse trærne igjen, da. Jeg har hørt den preken før, men han har vært her, og den er sterk, den med de trærne, Redwood-trærne, hvordan de har et rotsystem som tilhører hverandre. Og det skal vi jo som kristne, vi tilhører hverandre. Amen. Og så dette her med kjærlighet, da. For størst av alt er jo kjærligheten. Ikke sant? Og det er noe jeg kjenner på, kanskje ligger på hjertet mitt, det her med kjærlighet. Da. Gud er jo kjærlighet. Og vi elsker han fordi han elsket oss først. Det eneste årsaken til at vi kan elske han tilbake, det er det at Gud har gitt sin sønn til en soning for våre synder. Tenk på det, at vi kan ikke begripe det Gud gjorde ved å sende sin sønn Jesus Kristus. Så det var ingen som tok livet av Jesus der, men han ga sitt liv der på korset for at vi skulle få evig liv. Og det er ingen her som har fortjent og kan gjøre oss fortjent til. For alt sammen er bare av nåde. Amen. Så det handler ikke om hvor prektig vi er, noen av oss. Men jeg tror det handler om ærlighet og oppriktighet og sannhet. Det er ikke for ingenting han sier, det at vi må komme til en sann erkjennelse og omvendelse. Og så det å ta Gud på ramme alvor, og la han få lov til å bli herre i våre liv. Det er jo det vi sier egentlig med en gang vi sier ja til Jesus, så sier vi det at vi sier ja til Jesus som herre i våre liv. Og i det utgangspunktet så har vi egentlig frasagt oss retten til å styre livet vårt mer. Amen. For da er han herre. Det er egentlig så enkelt, men dog så vanskelig. Men så jeg ser dette her med jeg skal lese noen vers her. Faktisk var hun inne på det, Jannike var litt inne på det i går. Men jeg skal lese i 1. Peters brev. Kapittel 2. Eller ikke noe, ikke 2 mener jeg. Kapittel 1. Og vers 22. Så står det, rens da deres sjeler i lydighet mot sannheten, til oppriktig broderkjærlighet. Elsk hverandre, inderlig, av et rent hjerte. For dere er gjenfødt, ikke av forgjengelig, men av uforgjengelig sed ved Guds ord, som lever og blir. For alt kjød er som gress, og alt er særlighet som blomsten på gresset. Gresset visnet, og blomsten på det falt av. Men Herrens ord blir til evig tid. Og dette er det ord som er blitt forkynt dere ved evangeliet. Rens da deres sjeler i lydighet
mot sannheten. Og jeg tenkte på det som har kommet frem her nå i denne uken her, så har jeg tenkt på dette her med vi er en familie. Og det har jobbet videre med meg, og det har jobbet før jeg kom her også, egentlig. For det handler egentlig om å, som han var inne på, han David Bøkhøtsen her, å dele hjertene med hverandre. Og jeg tror det er viktig å dele hjertene med hverandre. Så jeg, mange her, jeg ikke, kan ikke si jeg kjenner dere. Jeg vet hvem dere er, for jeg hilser på dere. Men å hilse på folk, ikke det samme som å kjenne en person. For å kjenne en person, så må du være sammen med den personen. Og jeg tror også det å dele hjertet med hverandre. Og på den måten blir en kjent med hverandre. Og jeg tror det er sånn en menighet skal være også. Da. Ikke sant? Men skal du være, og da tror jeg viktig det at, for egentlig skal en menighet, det, hva skal jeg si? Mennesket er jo ikke til for menigheten, men menigheten er til for mennesket. Så egentlig så skal jo menigheten være en plass der alle skal kunne komme uten å bli fordømt. Ikke sant? Det skal ikke det. Der de skal bli elsket, bli inkludert og bli sett. Sånn tenker jeg at en menighet skal være. At du kjenner det at du kommer hjem da. For en menighet skal være et hjem. At du kjenner det at her var godt å være. Her kjente jeg meg hjemme. Ikke bare det at du skal kjenne deg hjemme, men du skal kjenne at du er elsket av brødrene og søstrene. Amen. Det her tror jeg er viktig. Det er ikke for ingen, jeg tror det er også det som Gud trenger i denne tid. Jeg nå bare prater fritt ut her, men så Gud trenger i dag, det er mødre og fedre i menigheten som kan ta hånd om de nye som kommer da. Uten å sette seg til dommer over folk, men å være som en mor og en far. For barn, de kan være umulige også. Ikke sant? Men har du kjærligheten i bånd, så tåler vi alt, står det. Står det? Kjærligheten tåler alt. Og utholder alt, og tror alt, og håper alt. Amen? Amen. Nei. Så, og hvis ikke vi er der, så har vi noe å strekke oss etter alle mann, tenker jeg. Ikke sant? Og jeg tror det er den beste måten vi kan være i stand til å kunne elske andre helt og fullt, det at vi selv er hel med Gud på innsiden. Ikke bare tilgitt, men lekt i sår. At ikke vi har sår heller på innsiden. Dette er noe jeg går og tenker på. For har vi sår, så er det lett for at vi reagerer. Men da er det såret som reagerer. For er du hel med Gud, så reagerer du ikke. Sånn tenker jeg. Og jeg tror det er viktig, fordi at vi skal jo møte mennesker med kjærlighet. Og jeg husker jeg kom inn i, jeg kom inn først, jeg hadde et bilde opp i hodet av menigheten, og når jeg kom inn på evangeliesenteret, og når jeg leste Guds ord, og, men det var jo ikke sånn jeg kom inn i menigheten. Og jeg ble jo så sjokket, på en måte. Men egentlig ikke, etter hvert jeg ikke lærte menigheten å kjenne, så skjønte jo det at det er bare mennesker. Alle sammen, og med forskjellige ting i livet. Og, men samtidig så møtte jeg i hvert fall noen som så meg i menigheten. Og jeg hadde jo en som var som en far for meg, og det var bror til Ludvig. Han var som en far for meg. Han møtte meg, og han, de klemmene hans, de druknet i. Jeg kjente at jeg var elsket. Og jeg tror det er det viktigste av alt når du kommer inn i en menighet. Eller du møter mennesker at de kjenner seg elsket. For da begynner folk å kjenne seg trygg. Og jeg tror når folk begynner å kjenne seg trygg og elsket, så tror jeg det automatisk også vil bringe legedom inn i deres hjerter. Og inn i sjelslivet på dem. For det at de kjenner det at her er det ikke fordømmelse. Her blir jeg elsket. På tross av, ufortjent, så bare elsker de meg. Og det var egentlig det som gjorde at jeg ble frelst i utgangspunktet. For når jeg kom til inntaket her i Drammen, så var ikke jeg enkel av meg å gjøre. Og det er på grunn av det livet jeg levde. Sant? Og en er på vakt. Og en er vant til å få kjeft, og en er vant til å være på vakt. Og mye lettere for å ta imot ris enn ros. Da.
Og når det da ble kamp i møte der, så stoppet jeg hele samlingen. Midt på en kveld, jeg hadde samling, så stoppet jeg hele samlingen, for jeg fikk sånn kamp. Og de, ja da, de stoppet samlingen og var like glad i meg og elsket meg. Og jeg tenkte, hva er det som skjer? For det er jo ikke normal oppførsel det da. Sant? Men ved at de gjorde det da, så gjorde det noe med meg. For de elsket meg, ikke på grunn av, men på tross av. Og det er jo det Guds kjærlighet er. Det er agape på tross av. Amen. Og det gjorde at jeg ble. Det var det utgangspunktet som gjorde at jeg ble på inntaket der. Pluss at jeg kjente en fred inn på huset der. Og etter en uke så fikk jeg jo møte kjærligheten selv. Som er Gud. Gjennom Jesus. Og det er hans offer på korset. Så fikk jeg ta imot frelse, tilgivelse, renselse fra synd. Og fikk et nytt liv. Og det er jo det største et menneske kan få oppleve, det er å bli frelst. Og gå fra døden til livet. Fra Satans makt til Gud. Og bli satt over i hans elskede sønns rike. Det er jo ikke noe som er større enn det. En helbredelse er jo stort, men det er ikke sammenlignbart. Frelsen er det største vi kan oppleve, det er jo, selv om det er samme ordet for helbredelse. Som for å bli født på ny, da. Soso, frelse. Så er det det største. Og det med sannheten, da, det er jo sannheten som setter meg fri. Det er sannheten som setter oss fri. Og derfor tror jeg det er viktig at vi, det er forkynnelse, og vi har bredd i forkynnelse. At vi har liksom alle disse tingene på plass. Og en ting som jeg lekker glasset. Nei, det var bare sikkert våt. Men jeg har møtt en, jeg skal inn i et fellesskap nå da, i Bergen. Og så har jeg møtt en hyrde da, som vil ha meg inn i fellesskapet. Og jeg skal si en ting. Det å være en evangelist er en ensom vandring. Midt iblant alle. Tro meg. Og hvorfor det? Fordi at når du forkynner, så kan noe treffe her og noe treffe der, og så er det ikke alltid du møter like vennlige blikk etterpå. Sant? Sånn er det bare. Men det er en pris å betale, da. Ikke sant? Som en evangelist også, så skal du lide ondt med meg, som en Jesu Kristi tjener. Det, og en evangelist også, det står det om at han skal lide. Det er en smerte i det å være en evangelist. Men en evangelist tilhører jo også Guds menighet. Ikke sant? Og nå har jeg møtt på en hopp og sier, og jeg har vært en ensom vandring for meg da, i alle år på en måte, akkurat det da. Selv om jeg har møtt mange mennesker som jeg har kjent at de har elsket meg, men det har ikke vært de faste plasser som jeg har vært, sånn i den grad da. Jeg snakker ikke om storstue og Heidi at jeg er inkludert her. Det er ikke det jeg snakker om, men jeg snakker om menighet. Men nå har jeg kommet og møtt en hyrde da, som elsker meg. Skjønner du? Og han ber for meg. Og han inkluderer meg fullt. Og det har jeg aldri møtt før. Det er sant. Det har jeg ikke møtt før. Og min bønn har vært egentlig noe egentlig om at disse tjenestegavene må finne hverandre. Da. For jeg tror det er mange, og ikke, jeg tror ikke det helt seriøst, så jeg tror ikke det bare gjelder en evangelist at han er liksom ensom. Det er mange ensomme midt iblant oss. Det tror jeg. I menighetene så er det mange ensomme midt iblant oss. Som ikke blir satt, for de gjør ikke så mye ut av seg. Og de som ikke gjør så mye ut av seg, de er ikke noe bry, så da ser vi ikke så mye til de. Eller kanskje er vi ikke der og ser de egentlig. Men jeg tror det er viktig at vi ser hverandre i denne tid. Det er i hvert fall min oppfatning. Jeg har jo brukt et vitnesbyrd. Jeg var i en menighet en gang og gikk ned og bar for en dame. Sånn helt sånn hjertemøte og en eldre dame og la hånd på henne. For jeg er jo fri da. Sant? Og så bare Jesus velsigne hennes søsteren. Og bare begynte å gråte med en gang.
Og så når jeg da ber for henne, så sier hun det. Du vet jo hva, det er første gang at noen ber for meg på 9 år. Og da tenker jeg en ting, hvor er kjærligheten henne? Ikke minst det også, hvis det går i stykker for noen. Så må vi drive oppsøkende virksomhet, tenker jeg. Når noen forsvinner fra forsamlingen, så bare ute, så er de vekk, ja, det er ikke noe mer å bry seg med, vi har nok å stå i. Men jeg tror det at hvis det er noen vi har hatt god kontakt med, og de uteblir, så tror jeg det at vi skal kontakte dem. Jesus drev oppsøkende virksomhet. Han kommer til å forsøke å oppsøke og frelse det som var fortapt. Og jeg tror det er viktig det at hvis en sau går seg vill, så må vi gå ut og hente han inn igjen. Vi har ikke råd til å miste noen. Det er hvertfall noe Gud har lagt enda mer og mer på hjertet mitt, og det er å se hverandre, og inkludere hverandre, og elske hverandre. Og jeg sa det ute i gangen her i sted, ute i resepsjonen. Vet du hva? Vi i Norge, vi har et elendig fattig språk. Og jeg har lært meg noe, jeg begynte å si det til mange, for det vi sier er veldig glad i deg. Det er jo så fattig. Det er jo det. Jeg elsker deg. Det er det vi skal si. Her står det at vi skal elske hverandre. Det står ikke et ord i min Bibel om at du skal være glad i hverandre. Har du lest det i din oversettelse? Det står det at vi skal elske hverandre. Men det er jo en ren kjærlighet da. Ikke sant? Det er Guds kjærlighet vi skal elske hverandre med. Ja. Og vi skal elske hverandre som søsken. Og vet du hva? Den kulturen her må vi endre. Det er vi som må endre den kulturen her. Og si det, jeg elsker deg. Jeg elsker deg, Stina. Du er en fantastisk søster. Amen. Elsker hun av hjertet. Hvorfor det? For jeg kjenner hjertet hennes. Jeg kjenner masse av hjertet til Stina. Derfor elsker jeg hun. Jeg elsker Irma og Alvin. Hvorfor det? For jeg har vært mye sammen med dem. Jeg kjenner hjertet deres. Forstår du? Jo mer du kjenner hjertet til folk, jo mer kan du elske dem. Jeg elsker deg, Bente. Tommy, jeg elsker deg. Du er en fantastisk bror og søster. Forstår du? Sånn skal vi ha det med hverandre. Amen. Skal vi elske hverandre? Inderlig av et oppriktig hjerte, står det. Elsk hverandre inderlig. Ja. Ikke så veldig, da. Jo. Ja. Han mente det var lettere å si det på engelsk. Han har gitt oss et nytt bud også. Og det er at vi skal elske hverandre. Det er bare ikke et bud, det er påbud. Oi. Huff. Men vet du hva? Vi kan ikke elske hverandre med mindre vi lever i selskap med Jesus. Det begynner med at vi elsker han. At vi ser først og fremst hva han har gjort for oss. Hvilken frelse han har tilveiebrakt for oss på korset. Og vi er dyrt kjøpt, sant? Han har betalt en høy pris for oss. Og når vi ser hva han har gjort for oss, ikke minst når vi ser hva vi er tilgitt. For den som er mye tilgitt, elsker mye, står der. Og jeg tror det at hvis Gud hadde suttet, hadde Gud kommet ned her i sin kraft, så hadde vi lagt svidd på gulvet her. Forstår du? For han er så ren. Det er ikke noe selvisk i Gud, vet du. Vi skal være rene både i sinnet vårt, i tankelivet, i følelsene våre skal være rene. Sjelslivet, altså vi skal være rene helt igjennom. Hellighet helt igjennom. Det er det Gud vil at vi skal være. Det står jo det i samme kapittel, for dere skal være hellige, for jeg er hellig. Når dere påkaller som far, ham som dømmer uten å gjøre forskjell, enhver etter hans gjerninger, da ferdes i frykt i deres utlendighetstid. For dere vet at det ikke var med forgjengelige ting med sølv eller gull dere ble kjøpt fri for den dårlige ferd som var arvet fra fedrene, men med Kristi dyrebare blod, som blod av et feilfritt og lyteløst lam. Han var forutkjent
før verdens grunnvoll ble lagt, og for deres skyld er han blitt åpenbaret ved tidenes ende. Ved ham er dere kommet til tro på Gud, som oppreiste ham fra de døde og ga ham herlighet. Derfor er deres tro også håp til Gud. Det er grunnen til at vi må rense våre sjeler i lydighet mot sannheten til oppriktig broderlig kjærlighet. Amen. Det må være en oppriktig, det må være oppriktig kjærlighet. Ikke en sånn kjærlighet light, da. Eller jeg vet ikke hva jeg skal si. Ja, jo, jeg er jo glad. Jeg elsker deg. Det må, vi må mene det, da. Det må jo være fra hjertet vårt. Og jeg tror at hvis vi sier noe vi mener, og det er fra hjertet vårt, så vil folk kjenne det, at det er fra hjertet. Helt overbevist. Og jeg tror det at det er ingenting som er sterkere enn kjærligheten heller. Ingenting. Det er jo som jeg leste i Korinther, eller sitert i sted. Den tåler alt. Den utholder alt. Den tror alt og håper alt. Det er kjærligheten. Det er det sterkeste som finnes, er kjærligheten. Og kjærligheten, det er det som knuser et menneske, altså. Vi har elsket mennesker i sønder og sammen. Det er derfor Guds kjærlighet, eller hva, Guds godhet, driver oss til omvendelse. Hvorfor gjør han det? For du kan ikke være vond tilbake mot en som bare er god med deg. Du klarer ikke det. Når du, og selv, på tross av oss, du gjør ting som du ikke burde gjort, og du vet at det er galt det du gjør, allikevel så elsker han deg. Er Gud sånn? Amen. Har han gitt noen opp her inne? Nei. Og så kan du tenke, vet du hva, jeg tenker på han Dick Ruben, jeg. Han sa, jeg synes det var bra, de hadde jo møter rundt her, de kom fra Brownsville i Pensacola da. Så talte de i en kirke med 400 mennesker, blant annet da. Så kom det opp dette her. Hva hvis Gud sendte alt det du har tenkt nå siste uken, og så fikk alle se tankene dine på overhead her? Hadde det gått bra? Er det noen som hadde ønsket det? Ja, det skammet oss gjerne hele gjengen. Er det sant? Ja. Så det er ikke mye med oss, du. Han kommer ut at vi er støv, da. Men så står det også en annen ting. At kjærligheten skjuler et mangfold av synder, står det. Og det også trenger vi. Forstår du? Mange er ute og pirker på ting og tang. Men hvor er kjærligheten, da? Jeg skal si deg en ting. Når det gjelder barna våre, eller de som står nærmest, så forsvarer vi dem for enhver ting, fordi vi elsker dem. Det er nesten som vi er blind for det som er galt. Mange. Sånn skal vi elske hverandre. Amen. Au. Gud, hjelp oss. For vi trenger hjelp alle sammen. Og jeg tror det er bare i selskap med Jesus at vi blir fylt av hans kjærlighet. For hans kjærlighet er utøst i våre hjerter ved den hellige ånd. Så jeg tror det er møte med Jesus, det er det vi trenger hele veien. Det var en som fortalte en sann historie da. For mange år siden. Jeg fortalte han om hvordan en bror i menigheten, da, som han kom hjem til broren sin da. Så sier han det at, jo, han er eldstebroren i menigheten, er noe rart med han. Nei, han er fin, sier han. Nei, jeg hilste på han i dag, det var nesten så bare ta en død fisk i hånden, sa han. Liksom. Nei, nå må du roe ned. Og så var de på møte, jeg vet ikke om det var søndagen etterpå, kom hjem. Det var bare verre og verre med han, eldstebroren, vet du. Vet du hva? Hva bror er det der? Han er... Det er jo ikke noe, det er jo ingenting med han, liksom. Jeg vet ikke om det var tre eller fjerde søndagen, og så kom han hjem og så sier han til broren, jeg tror ikke han er frelst en gang, ikke sant? Er du med? Men så kom han på et møte, da, vet du, så fikk han et heftig møte med Gud. Og så kom han hjem, da. Han var på et sånt møte, kom hjem og fikk møte Gud, da. Så sier han til broren, det har skjedd noe med han eldste broren, sa han. Men det var ikke han som det var skjedd noe med. Det var han selv som hadde fått et møte med Jesus. Amen. Amen. Vi er lett for å ta den ut. Men her ligger kanskje problemet. Sant? Jesus, fyll meg med kjærlighetens ånd, kraften og sindighetens ånd.
så jeg ikke ser feil og mangler på folk. Så finner du nok på meg hvis du leter etter de. Det er det ikke manko på. Men det tror vi alle sammen har. Amen. Det er ikke det vi skal se på, er det det? Finne feil og mangler på hverandre? Nei. Du som ser flisen i din brors øye, ser, blir du din egen bjelke vår? Så jeg tror ikke det at vi skal finne feil på hverandre. Jeg tror vi skal elske hverandre. Et nytt bud gir dere at dere skal elske hverandre. Det er et bud Gud har gitt oss. Og den som ikke elsker, han har ikke Gud i seg. Tenk på det. Og da snakker vi om å elske. Ikke bare bry oss om, men elske. Og det er her jeg ser alvoret. Jeg ser hvor dypt det må gå da. For det må gå dypere enn det har gjort. Og det var det jeg kjente nå når jeg var i Bergen, og jeg var hos han, denne hyrden som jeg var sammen med. Så vet du hva han sa til meg? Vi må ha en prat, og jeg har bare lyst til å kjenne hjertet ditt, sa han. Jeg har lyst til å bli kjent med hjertet ditt. Ikke tjenesten, ikke gavene, men hjertet mitt. Og vi satt sammen i 2,5 timer. Og vi ba sammen lenge, og vi delte hjertene med hverandre. Og det var jo 100% match. Da. Forstår du? Det var så herlig å kjenne det at du er elsket. Jeg kjente jo det at kjærligheten var ensidig. Da. For at vi var så ett. Skal ikke vi være ett? Han ber om at vi skal være ett. Like som Faderen, Sønnen og Helligånden er ett. Så ber han om at vi skal være ett. Amen. Det er akkurat samme enheten som jeg, Fader, Sønn og Helligånd, skal vi som frelste ha med hverandre. Men det kan ikke være en sånn enhet uten Guds kjærlighet i vår midte. Uten at Jesus er i sentrum og Guds kjærlighet utøst i våre hjerter. Det er da vi kan bli en enhet. Ikke før. Og Gud ber jo om at vi må bli det. Det er jo hans bønn. Og da må vi gjøre det som vi kan for at dette skal fullbyrdes da. Jeg står i det at jeg kan lese det litt før jeg leser de. På dette, jeg skal se, i vers Johannes 1. brev, kapittel 16, 3, 16, så står det: på dette kan Guds barn og djevels barn kjennes. Hver den som ikke gjør rettferdighet er ikke av Gud, heller ikke den som ikke elsker sin bror. For dette er det budskap som dere har hørt fra begynnelsen av, at vi skal elske hverandre. Det er et bud. Vi skal ikke være som Kain, som var av den onde, og sto i hel sin bror. Og hvorfor sto han ham i hel? Fordi hans gjerninger var onde. Men hans brors gjerninger var rettferdige. Undre dere ikke, brødre, om verden hater dere. Vi vet at vi er gått over fra døden til livet, fordi vi elsker brødrene og søstrene. Den som ikke elsker, blir i døden, står det. Tenk på det. Hver den som hater sin bror, en morder. Og de vet at ingen morder har evig liv værende i seg. På dette har vi lært kjærligheten å kjenne, at han satte livet til for oss, og så vi skylder å sette livet til for brødrene. Tenk på det. Som han var i denne verden, skal vi også være. Og vi også skal oppsøke, og vi skal også, som Jesus gjorde, oppsøkende virksomhet og sette vårt liv til for andre. Den kjærligheten som ikke tenker egne konsekvenser, men det er snakk om å redde en sjel fra evigheten. Den som har jordisk gods og ser sin bror lide nød og likevel lukker sitt hjerte for ham, hvordan kan kjærligheten til Gud bli bæren i ham? Mine barn, la oss ikke elske med ord eller med tunge, men i gjerning og sannhet. I gjerning og i sannhet. For en tro, den har jo gjerninger med seg god. Jeg kan ikke bare si jeg elsker deg, og så er ikke gjerningene der. Og derfor tror jeg at vi skal stille opp for hverandre så godt vi kan, og hjelpe hverandre. Vi har et fantastisk fellesskap her på Storstua. Da. Men jeg tenker at det er noe vi skal med oss videre, og hjemme i menighetene. Jeg tror at menighetene, vi må, ja, Gud, gjør noe nytt iblant oss. Gjør noe. Be, vi må trenge å be og velsigne. Det jeg også ser,
Hvis jeg har problemer med et menneske, jeg merker det at jeg er ikke helt på bølgelengde med en eller annen person som jeg omgås mye med, så ber jeg og velsigner jeg for det mennesket. Jeg velsigner det mennesket. Og vet du hva? Jeg har kjent dette, jeg har lært, for det står i Bibelen at vi skal gjøre det. Og jeg tror på å gjøre det, praktisere det som står skrevet, så kommer svaret også. Amen. Det er veldig enkelt. Og jeg har erfart det når jeg velsigner andre, så jeg har vært mennesker, vært helt hund og katt nesten, og sånn ekstremt mot hverandre, så jeg opplevde at vi har blitt de beste venner, bare ved å velsigne. Og det har spart livet mitt for mye. Derfor, når folk har såret meg, og jeg har blitt kraftig såret, urettferdig behandlet i ting, men vet du hva? Jeg har valgt å velsigne for å bevare hjertet mitt fremfor alt det bevarer. For livet går ut fra det. Og la ingen bitterhet få vokse inn i hjertet mitt. For det er der Jesus bor. Og derfor har jeg velsignet folk som har hatt imot meg, folk som har baktalt meg, mye greier. Så har jeg bare kjent det. Det er nok av folk som prater, så du hører så mye. Men jeg bare har valgt å velsigne, uansett. Og vet du hva? Det har spart hjertet mitt. Det er jo ikke det som går inn i mennesket som gjør mennesket urent. Det er jo det som går ut av mennesket som gjør mennesket urent. Så Gud satt vakt ved leppene mine. Og da opplever jeg det at jeg ber, jeg velsigner dem helt til jeg kjenner, jeg elsker dem. Amen. Det er sant. Og når jeg da ber for dem, så renner tårene. For jeg kjenner det at jeg oppriktig elsker dem i hjertet mitt. Det er ikke her, ikke noe bare jeg sier. Det er noe jeg gjør. Forstår du? Hvorfor det? For jeg vil at Gud skal vinne skikkelse i meg. Jeg vil at Jesus skal komme mer frem i livet mitt. Så ikke de møter på Svein, men de skal få møte Kristus i meg. Jeg vil leve det livet. Amen. Jeg har gått gjennom tøffe saker som jeg selv har vært og kanskje vært skyldig. Men vet du hva? Gud, han forkaster ingen. Og på den måten så har han maltraktert hjertet mitt. Men i det så kan han få lov til å forme det på nytt igjen. Og så blir karet sånn som han vil ha det. Og ikke sånn som jeg vil ha det lenger. Men sånn som han vil ha det. Det er det gode. Men jeg tror det at det gjelder oss alle sammen, ikke? Så går det i stykker for oss, noen og enhver, innimellom. Er ikke sant? Men vi er fremdeles i Guds hånd, for ingen kan rive oss ut av Guds hånd. Og det her, jeg har en tale med Leif Jakobsen, som jeg har ute i bilen min på CD, og den skulle vi hørt her på Storstua, der han snakker om pottemakeren, og begynner på nytt igjen. Det er helt rå preken, den skulle alle ha hørt her, for å si det sånn da. Og det er omtatt seg dette, disse tingene her. Og derfor for han forkaster ingen. Men han driver gjenvinning. Du har norsk gjenvinning, da, men Gud også driver med gjenvinning. Da. Han forkaster ingen. Er det bra? Amen. Og så gjør han med karet sånn som han vil ha det. Da blir det ikke lenger som andre vil, ikke det det handler om, men hva jeg vil i første omgang. Er ikke sant? Det er det viktigste. Og er det noe jeg selv har lært meg opp gjennom årene? Jeg har jobbet 13 år i evangeliesenter da. Og når jeg jobber med mennesker, så har jeg vært opptatt av én ting. Og det er å få folk inn der hvor Gud vil ha dem. I akkurat det Gud har for dem. For hjelper vi dem inn i feile ting, så vil det ikke lykkes for dem. De går med en tapsfølelse, og de strekker ikke til, og de blir ødelagt. Men får du folk inn i det Gud har for dem, så kjenner de det at de får nåde, derfor de nåde til å stå i det, og de kjenner det at her skal jeg være, dette er plassen min. Amen. Og det tror jeg, det er sånn skal vi fungere som et legeme da. Sånn skal vi fungere som en menighet. Og er det noe jeg brenner for, så er det jo det at alle lemmene skal komme i funksjon da. At ingen skal sitte og være arbeidsledig, for Gud trenger alle i denne tid. Amen. Alle sammen skal disippelgjøres. Halleluja. Ja. For Gud, han trenger alle mann nå, for å si det sånn. Og så skal vi heie på hverandre. Sette mot i hverandre. Og bistå de svake, står der. Jeg snakker ikke om folk som lurer og driver og manipulerer og sånt. Det må vi sette på plass. Men det også er kjærlighet. For kjærligheten er ikke bløtaktig. Er det sant?
Så vi skal ikke bare ta imot Guds godhet, står der, men også strenghet. Det er kjærlighet, det òg. Og det å være, hva skal jeg si, være ærlig med hverandre og si tingene som de er. Jeg hadde en, og han var jo med og vitnet om det òg, så derfor kan jeg si det. Men han, vet du hva han sa? For jeg skrev sånn rapport på han og sendte til sosial, at han var hissig. Så kom han inn på kontoret, da. Så leste jeg opp rapporten for han. Så kom jeg det at han er hissig. Og da eksploderte han. Er du med? Hissig! Er du med? Han var trønder. Han var helt, tok helt av. Hva som skjer med deg nå, da? Sa han. Oi. Da datt polletten ned. Heldigvis med en gang. Så han så hva han holdt på med. Så det endte opp med latter, da. Forstår du? Men han var jo så aggressiv. Vet du. Han var lett antennelig, da. Og vet du hva? Når du skal skrive en rapport, så må du være ærlig. Amen? Og jeg tenker òg, sånn må det være i Guds menighet òg. Og jeg tror det er at vi må være ærlige med hverandre. Sanne med hverandre. Og det samme som jeg har jobbet i senteret òg. Det er sånn vil jeg sjøl skal bli behandlet òg. At, vet du hva? At jeg var sånn, hvis noen ikke levde der de skulle leve, da, så kunne jeg, kanskje, jeg kan ikke anbefale en sånn person. Er det sant? For da lurer jeg den personen, også de som får den personen, så mister jeg tillit til den som jeg sier, ja, han kan du stole på. Og så er ikke han det. Og så er ikke han pliktoppfyllende, han er ikke lojal. Skjønner du? Og sånne ting må vi være ærlige på. Ja. Vi må være sanne. Amen. Jesus var full av sannhet, full av nåde, men òg sannhet. Og sånn må vi være med hverandre. Så lenge det skjer i kjærlighet. Og jeg tror på den måten jeg tror at det i hvert fall har Gud vist meg disse tingene her. Ja, det er mange ting jeg har sett i den sammenhengen der. Det samme som en, for eksempel når hun kommer inn der, og så bare tar de seg til rette i en menighet. Nå. Kommer du inn i en menighet, så skal du underlegge deg det lederskapet. Og når det lederskapet sier sånn, nå kan du gjøre det. Når jeg begynte å jobbe på evangeliesenteret, så begynte jeg å jobbe på Østerbo evangeliesenter. Så var jeg på besøk med noen avdelinger, så jeg det at her var det iallfall noe jeg kunne tenkt å ta tak i. Men jeg hadde ikke mulighet til å kunne gjøre noe som helst. For jeg var ikke i det mandatet til å kunne gjøre det. Men så satte Gud meg inn som en jeg var miljøarbeider til å begynne med, men så ble jeg avdelingsleder. Og da får du et mandat med å bli det. Og da kunne jeg ta tak i det. Skjønner du? Altså, kan ikke vi gjøre det? Nei. Det her òg er viktige ting, ser jeg. For Gud er Guds forordning. Amen. Og den trenger vi òg i Guds menighet. Men jeg ser det som hans Ja, jeg ser dette her med at som jeg brenner, som jeg tror Gud må på plass. Da. Jeg har en bror som jeg vil ha han over her. Og jeg vil ha han inn på kanal 10. Og han skal få lov til å forkynne om alle tjenestegavene. For en sånn forkynnelse om tjenestegavene har jeg aldri hørt i hele mitt liv. En sånn utleggelse. Hvordan tjenestegavene hører sammen. Og at dette må på plass i Guds menighet for at han skal bli istandsatt til tjenestegjerning. Amen. Og det kom et sterkt budskap i det møtet etter han hadde delt dette her. Det var kun Bibel. Alt gikk på Bibel. Det var en utlegning som var helt vanvittig bra. Så kom det bare et sterkt budskap. Dette må hele Norge høre. Og dette må på plass i min menighet. Og når dette er på plass, da vil min ild falle. Amen. Så jeg ser det. Og da skal ikke vi stå alene i noen. Vi skal elske hverandre, og vi skal se gaver til. Vi er gaver til hverandre. Det er det vi er. Amen. Det er det vi er. Jeg er glad for at noen kan påpeke ting i mitt liv, så jeg kan bli et bedre menneske. Ikke minst, eller at Gud kan få mer sin vilje med meg, da. Skulle jeg reagere på det? Nei. Kanskje jeg kan reagere, men jeg kjenner, vet du hva, den trengte jeg. Jeg tror det er viktig at ikke vi prater over hodene på folk, men at det treffer hjertene.
For det er det som treffer hjertene, som kan være med og forvandle oss. For vi skal ikke være og bli den samme i alle år. Da har ikke Gud vunnet noe skikkelse i oss. Hvis vi er den samme hele tiden, så er det en tragedie. Men han skal vinne mer og mer skikkelse i oss. Og vi skal bli mer og mer like Jesus. Amen. Og vi skal få del i hans guddommelige natur. Og jeg tror det at da skal vi få se mer tegn, og vi skal få se mer under, og vi skal få se at de syke blir helbredet. Vi skal få se de lamme gå, de blinde ser og de døve hører. Og det er ikke noe dagligdags ting i Norge, men jeg tror at dette vil komme på banen i tiden som ligger foran oss nå. Så lenge disse tingene kommer på plass, så skal vi få se Guds herlighet åpenbart, som vi aldri før har sett det. Amen. Jeg er hellig overbevist om det. Jeg tror at det også er det at vi skal få være med og be for døde som skal reises opp. Ja. Det er ikke så lenge siden jeg var med en bror, og vi ba for en død person. Og han spurte, vil du være med? Ja. Og vi gikk inn og ba for han. Og familien ville ikke skulle vi skulle be for han. Men konen ville. Men ikke familien hans. Men konen hans ville at vi skulle be om det. Og meg og vi var noen venner der, og bøyde kne med kistene og ba. Og vet du hva jeg bare kjente? Jeg kjente at Gud var der. Og det var så sterkt. Han ble ikke reist opp da. Og ikke, jeg kjente at jeg skulle ikke rope heller. Er du med? Av respekt for familien. Jeg kjente det var ikke, det skulle ikke det, men jeg kjente at jeg hadde, jeg kjente Guds velbehag var over meg. Det var helt spesielt. Jeg kjente Gud møtte meg mens jeg lå der og ba for ham. Og hvorfor det da? For han så det at vi hadde tro. At vi handlet og gjorde det. Amen. Og jeg tror det at vi skal få være med og se disse tingene her i landet. Jeg vet det er noen som har opplevd det her i landet. Men jeg tror vi skal få se det også i en større grad. I den tiden vi ikke kommer til å gå inn i. For jeg tror ikke det er meningen at barn på 10-12 år skal dø i kreft. Det er mange ting jeg ikke tror på. Og vi har en djevel som er ute for å stjele, myrde og ødelegge. Men Gud er kommet for å gi liv og overflod av liv. Og vi skal reise opp de døde, står der. Amen. Og vet du hva? Men da må vi ta Gud på alvor med hele hjertet vårt. Det må ikke være noe ureint her. Det må være rent. Og vi må ha våre kilder i Bibelen. Vi må ha våre kilder i Guds bekke full av vann, står der. Amen. Vi må være pålogget der, hele veien. Jeg tror i denne tid her, så må Gud ha talt ettertrykkelig til meg i hvert fall. Bruk mer tid alene med meg. Og jeg har kjent det hele veien, egentlig. Vi trenger å bruke mer tid alene med Jesus. Amen. Det intime forholdet der. Det vil være med å forvandle oss. Og gjøre noe med livene våre. Halleluja. Jeg skal bare lese noen vers til her. Mine kjære, kapittel 4, Johannes 4, 7. Mine kjære, la oss elske hverandre, for kjærligheten er av Gud, og hver den som elsker er født av Gud og kjenner Gud. Den som ikke elsker, kjenner ikke Gud. Så hvis ikke vi elsker, så er det faktisk et tegn på at ikke vi kjenner Gud. Og dette er det evige livet, at de kjenner ham og ham det utsendte Jesus Kristus. Så det evige livet ligger jo i å kjenne ham da. Og da ser jeg viktigheten av det å bli kjent med Gud. For dette blir Guds kjærlighet åpenbart iblant oss, at Gud har sendt sin sønn, sin enbårne sønn til verden for at vi skal leve ved ham. Vi skal leve ved ham. Og i dette kjærligheten, ikke at vi har elsket Gud, men at han har elsket oss og sendt sin sønn til soning for våre synder. Mine kjære, har Gud elsket oss slik, da skylder også vi å elske hverandre. Ikke bare at vi skal elske hverandre, men vi skylder å elske hverandre. Og noe du skylder, det må du betale. Amen. Så vi skylder å elske hverandre. Jeg kan elske han, men hun er der. Jeg vet ikke. Ja, da får du velsigne og be, da. Helt til du kjenner kjærligheten er på plass der. Ja, det er ikke sværst nå. Bli bedre og bedre for hver dag som går. Amen.
Skal vi se. Ingen har noensinne sett Gud. Dersom vi elsker hverandre, da blir Gud i oss. Dersom vi elsker hverandre, da blir Gud i oss. Og kjærligheten til ham er blitt fullkommen i oss. Tenk på det. At dette kjenner vi, at vi blir i ham og han i oss. At han har gitt oss av sin ånd. Og vi har sett og vitner at Faderen har sendt sønnen som verdens frelser. Den som bekjenner at Jesus er Guds sønn, i ham blir Gud og han i Gud. Er det viktig å bekjenne? Å bli i bekjennelsen? Derfor så står det at hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Men i grunnteksten så står det hver den som påkaller Herrens navn og blir ved med å gjøre det, står det. Så det navnet Jesus, det må vi bli ved med å gjøre. Amen. Og vi har kjent og trodd at den kjærlighet som Gud har til oss, Gud er kjærlighet. Den som har, blir i kjærligheten, blir i Gud, og Gud i ham. I dette kjærligheten blitt fullkommen hos oss, at vi har frimodighet på dommens dag. For slik som han er, slik er også vi i denne verden. Hjelp, Jesus. Har vi noe mer å strekke oss etter? Som han var, slik er vi i denne verden. Er vi våken? Frykt er ikke kjærligheten. Frykt er for ditt og frykt er for datt. Frykt er ikke frykt i kjærligheten. Men den fullkomne kjærligheten driver frykten ut. For frykten har med straff å gjøre. Og den som frykter er ikke blitt fullkommen i kjærligheten. Og vi elsker fordi han elsker oss først. Dersom noen sier, jeg elsker Gud, og likevel hater sin bror, så har han en løgner. For den som ikke elsker sin bror som han har sett, hvorledes kan han elske Gud som han ikke har sett? Og dette bud har vi fra ham, at den som elsker Gud, skal også elske sin bror. Halleluja. Kjærligheten, størst av alt er kjærligheten. Amen. Størst av alt er kjærligheten. Du har Korinterbrevet 12 om alle gavene. Det er ikke det som er viktigst. Kapittel 13, som er midt imellom der. Der står det om å elske Gud, eller hvem Gud er, og at vi skal elske han. Størst av alt er kjærligheten. Og så kapittel 14, der står det om bruken av nådegavene. Da. Men hva står det først i kapittel 14? Jag etter kjærligheten. For det hjelper ikke med gaver hvis ikke du har kjærlighet. Har ikke vi profetert til ditt navn, gjort mange mektige gjerninger i ditt navn, vik bort fra meg. Jeg kjenner dere ikke. Alt hos dere må skje i kjærlighet. Og det må være en uselvisk kjærlighet. Og det er derfor vi trenger at det går en død over vårt eget liv. Og det er det som er prosessen. Det er, det er i hvert fall en svær tale. Da. Som jeg tror kommer mer og mer på banen i denne tid. Det å dø vekk fra seg selv. Og leve for ham. Amen. For hvis ikke hvetekornet faller i jorden og dør, så blir det bare det ene kornet. Så vi må gå en død over oss. Så vi skal akte oss som døde for ham. Amen. Men levende i Kristus da. Vi setter våre lemmer, ikke til rådighet for synden, men for Kristus. Jeg leser i Romerbrevet 6. Jeg var egentlig inn på det jeg leste i dag da. Men jeg kjenner ikke det, var ikke det jeg skulle ta med. Men jeg tar det litt grann ut. Ja. For det er det det handler om. Vi må dø vekk fra oss selv og leve for ham. Jeg er korsfestet med Kristus. Jeg lever ikke lenger selv. Men det liv jeg nå lever, det lever jeg i troen på Jesus. Amen. Han som reiste, ja. Det står i, skal få det helt, må få det helt rett her. Galaterbrevet. Jeg må bare ta det her. Galaterbrevet. Jeg er korsfestet med Kristus, jeg lever ikke lenger selv, men Kristus lever i meg, og det liv jeg nå lever i kjødet, det lever jeg i troen på Guds sønn, han som elsket meg og ga seg selv for meg. Amen. Så vi trenger å, det var som Jørn sier, kom deg opp på korset, din gamle skrubb. Vi skal korsfeste kjødet med deres lyster og lidenskaper, står der. Amen. All selvhevdelse, all egoisme, alt, det er så mye i oss
Så når Gud setter lyset på oss, så får vi, da får vi litt av hvert å jobbe med. Og jeg tror det at det her har med helliggjørelse å gjøre. Og for å komme inn i helliggjørelsen, så må vi være lydige mot sannheten. Vi må være lydige mot Gud. Og gjennom lydigheten så går vi inn i helliggjørelsen. Og uten helliggjørelse skal ingen se Gud. Og salige de rene hjertet, for de skal se Gud. Amen. Så vi trenger å komme i gang i lydighet også. Men det får jeg heller kanskje ta på søndagen. Med å være lydig og begynne å gjøre og følge det han har befalt oss å gjøre. Og alt det han har lagt på oss. Som han trenger oss til nå i denne tiden her. Men kjærligheten, det er alfa og omega. Det er det viktigste. For Gud er kjærlighet. Hans eksistens er kjærlighet. Amen. Ikke en... En agape, elsker på tross av. Halleluja. Trenger vi det? Trenger vi mer Guds kjærlighet i våre hjerter og i våre liv? Amen. Jeg tror vi alle sammen trenger det. Så jeg bare lyst til å be en bønn for dere som sitter der hjemme. Kjære Jesus, jeg takker deg for de som har følt med på YouTube og Facebook i kveld, Herre. Fyll de hver og en med din kjærlighet. Fyll de med din ånd, far. Med inderlig kjærlighet, og at kjenner det at kjærligheten, Herre, får lov til å blomstre hjertene på hver og en som følger med deg hjemme nå, Herre. Det bare ber deg om. Takker deg, far. I denne kjærligheten så ligger det frihet, det ligger legedom, til ånd, til sjel, til kropp. For du har tilveiebrakt alt på kors i Jesus. I denne kjærligheten. Det er et kjærlighetsbudskap fra himmel. Priser deg, far. Så velsigner du de der hjemme i kveld, Herre. Og fyll dem med kjærlighet til hverandre. Og vi skal ikke bare elske hverandre, men vi skal elske våre fiender også, Herre. Så vi trenger sannelig en fyll av din kjærlighet og kraft og sindighetsånd i Jesu navn. Amen. Gud velsigne dere. Og takk til dere der hjemme på Facebook. Er vi av? Amen.